Velkommen tilbake til en ny video her på kanalen, og i dag så er det endelig på tide å se på fotballklipp fra dere seere. Først og fremst vil jeg bare si tusen takk for kjempefine klipp. Dere er kjempeflinke til å trikse, skyte, drible, takle og alt mulig, så tusen takk for klipp. Men hvis du har sendt klipp og du ikke fant den i løpet av denne videoen, så beklager jeg. Da er det bare å sende meg en melding eller sende klippet på nytt, og så viser jeg ditt klipp først i neste runde. Og så, hvis du har noen kule fotballklipp du vil at jeg skal vise i neste runde, om det er et fint mål du har skårt, noen kule triks du kan, send til meg på Instagram, og helst til den brukeren der takk, eller tagg meg på TikTok. Og så er neste runde i... ja, vi sier starten av desember. Neste runde er i starten av desember, så send klipp nå! Men aller først, før vi starter, en beskjed til disse brukerne, for dere har vunnet før på kanalen på giveaways og konkurranser, men har enda ikke hørt noe fra dere. Så husk å sende meg en melding, sånn at dere også får deres premie. Så gjør det! Men da starter vi med klipp fra dere seere. Vi starter med Linus, som har sendt inn litt klipp her. På det første er det litt dårlig kvalitet dessverre, men det er et innkast, og Linus prøver et brassespark som dessverre går litt for høyt. Men ellers, fin teknikk på brassen, og neste gang, da sitter han i mål. Det vedder jeg på. Og så er det fra en kamp til, Linus tar fart, og triller han forbi keeper og nederst i hjørnet. Veldig fin scoring, Linus, bare plasserer han rolig forbi keeper. Veldig bra scoring. Og så har Lukas sendt inn noen skudd her. På det første, skyter høyt og fint, og treffer stang inn, høyt i mål. Nydelig. Og jeg elsker å score inn via tverrløs stang og inn. Og her treffer Lukas høyt og fint opp i stang og inn. Veldig, veldig bra. Og så en til, og den skrur fint opp i lengste hjørnet. Veldig bra. En til, og den går i nærmeste. Veldig bra, Lukas. Du er flink til å skyte og skru. Veldig, veldig bra. Konge. Så en til fra Lukas i kamp. Han skårer. Fin scoring. Bruker bare ett touch på å trille ballen forbi keeper. Fin scoring. Og fin feiring. Se, bare ett touch. Og bare triller den fint inn i mål. Folkens, sjekk det skuddet her fra Håvard. Bare sjekk den der. For en scoring fra langt, langt unna. Kjempefin skru, og klink opp i krysset. Veldig fin scoring, Håvard. Det er helt vilt. Så det der skal jeg prøve. Ja, det skal jeg. Så har Eirik sendt inn et frispark fra TikTok, og jeg elsker frispark. Noe av det beste jeg vet å se på. Og sjekk den her. Sjekk den. Kjempefin skru, treffer stang høyt i mål, og treffer nettet på andre siden. Det er en deilig følelse i fotball. Når du skyter, treffer stang, og så treffer ballen på andre siden nettet. Det er helt rått. Så kjempefint frispark, Eirik. Bra skru, og bra plassert. Veldig bra. Og så har Andreas sendt inn en treningsvideo fra Hagen. Han vipper ballen perfekt opp på nakken. Nydelig teknikk og nydelig kontroll. Jeg ser du har ballen i perfekt høyde, ikke for høyt og ikke for lavt, men du plasserer den nydelig opp på nakken. Så bra teknikk og bra kontroll, og bra balanse. Så er det Elias som har sendt inn et skudd her, og han banker den opp i krysset. Fin scoring og fin feiring. Veldig bra. Bare banker den opp i krysset. Veldig bra scoring, Elias. Veldig bra. Så har Christian sendt inn en video fra TikTok, og sjekk den taklingen der. Altså, hallo! For en fantastisk takling. Det er ikke på ball, men hvis du var dommer, hva ville du gjort? Er det gult kort eller rødt kort? Jeg vet ikke hva jeg ville gitt, men det er en fin takling, men det kan også gjøre vondt for motstanderspiller. Men Christian, bra takling. Bra takling. Og så har Wilmer sendt inn litt triksevideoer. Vi skal se på dem. Han trikser bra med begge bein. Har bra kontroll og bra teknikk. Og så en jura rundt. Nydelig. Fortsetter å trikse. Legger den fint på foten. Fortsetter å trikse. Veldig bra.
og så en jorda rundt til. Veldig bra, Wilmer. Du flink til å trikse. Du har bra kontroll og bra teknikk. Veldig bra. Og så det en til. Trikser veldig bra. Og en hopp the world. Nydelig. Og jeg elsker det trikset. Det faktisk mitt favoritttriks. Hopp the world. Så veldig bra, Wilmer. Du kjempeflink til å trikse. Veldig bra. Så det Sebastian som alltid sender inn fine mål. Bare se her, folkens. Den der, kjempefin skru opp i lengste hjørne. Utrolig fin scoring. Og se nå. En liten sklifeiring. Det kult, det kult. Veldig fin scoring, Sebastian. Bra skru. Og så en til. Og den veldig lik den forrige. Den fin. Veldig fin. Det bra, Sebastian. Du flink til å skyte. Veldig flink. Og så har Nikolas sendt inn noen skudd, og det også Nikolas som har laget litt musikk til kanalen min før, så tusen takk til Nikolas for det. På den første, sjekk den der. Kjempefin scoring, hardt og fint i krysset, bra flyt på ballen, og keeper hadde ikke sjans. Veldig fin scoring. Og så det en til, og han banker den hardt og fint nederst i andre siden. Og så et frispark fra Nikolas. Skru kjempefint over mur og inn i lengste. Kjempefint frispark, bra skru, høyt og fint, og rett i mål. Veldig bra. Like god til å lage musikk som å score mål. Og så har Endre og Matteo sendt inn en liten video, men aller først, har dere sett den banen her før? Har dere? Vel, det stemmer. Det den banen jeg spiller på også. Så Endre og Matteo, de lokale seere. Så veldig hyggelig at dere også sender inn klipp. Det setter jeg stor pris på. Da det Endre som skyter. Men keeper redder dessverre. Veldig synd. Og så det en til. Og den blir også redda. Og en til. Og nå står keeper bak mål. Men Endre skrur kjempefint opp i hjørnet. Med venstre. Veldig bra, Endre og Matteo. Bare fortsett å filme mye på banen, og gjerne send inn. Og så har Henry sendt inn noen videoer. Vi skal se på dem. Først vise en litt fotarbeid, og så klinker til inn i lengste hjørne. Fin scoring, Henry. Veldig hardt og fint skudd, og inn i lengste hjørne. Veldig bra. Og så en til, hvor han viser litt fotarbeid og skills. Flickups og alt mulig. Veldig bra. Dette veldig kult, Henry. Du har bra skills. Og litt fotarbeid, driblinger og veldig bra. Veldig, veldig bra. Så har Marius sendt inn noen skudd her. På det første har han med keeper. Men Marius banker ballen hardt og fint opp i mål. Veldig bra. Og så det en til. Men den redder keeper dessverre. Men bra forsøk av Marius. Og den går i mål. Veldig bra. Og sjekk det frisparket her, folkens. Den går høyt og fint, skrur kjempebra, og rett ned i mål i nærmeste hjørne. Veldig bra frispark, Marius. Du flink til å skyte og skru. Den fin. Veldig bra. Og så har Lars Emil sendt inn et klipp hvor han treffer opp i trampolina. Perfekt. Og det god trening for både presisjon og plassering. Så det kult, Lars Emil. Veldig kult. Og så har Sebastian sendt inn en liten treningsvideo. Det fra kjelleren? Usikker, men i hvert fall en liten og fin inndørs treningsbane. Veldig fint. Og her trener Sebastian mye på skills, driblinger, finter, fotarbeid, triksing, passninger, passningsmottak og skudd. Veldig bra. Jeg vil også ha en liten inndørs treningsbane. Nå det jo snart vinter, og da har det vært kjekt med en liten inndørs bane. Men Sebastian, du flink, du trener veldig mye, og du trener hardt. Litt skills også, jorda rundt, veldig bra. Og en til, kjempebra. Også et forsøk på Rabona, men det gikk litt dårlig, men det bare å prøve igjen. Neste gang får du til Rabona. Og her trener Sebastian mye, på rainbow flick, skudd, passninger, alt mulig. Du veldig flink, Sebastian, jeg har spilt mot deg på Asun Camp, så det veldig bra. Så fortsett å trene mye. Det her veldig bra. Men jeg vil også ha en liten inndørs bane. Jeg tror ikke jeg får plass til det her da, men en dag
når jeg flytter ut for meg selv, da skal jeg ha en liten bane inne. Sånn, det var da klippene fra denne runden. Tusen takk, dere er kjempeflinke til å trikse, skyte, drible, takle og alt mulig. Så tusen takk for klipp. Og så, hvis du har sendt klipp og du ikke fant den i løpet av denne videoen, så beklager, send meg en melding eller klippe på nytt, og så viser jeg ditt klipp først i neste runde. Så, hvis du har noen kule fotballklipp du vil at jeg skal vise i neste runde, send til meg på Instagram eller tagg meg på TikTok. Og så er neste runde i starten av desember. Så ja, da er det bare å si takk for at du så på. Husk å like, kommenter og abonner. Følg meg på sosiale medier. Sjekk ut mine forrige videoer. Og så ses vi neste video.